Unnskyld meg, jeg plager vel sikkert deres kongelighet med alt dette her, men det er noe engang nytt arbeid. Nei, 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 ikke alls. Ni plager meg ikke alls, tvertom. Jeg tykker det er fantastisk. Det å spille teater, det krever på en måte en opparbeidelse av nervesystemet, slik at man kan tenke seg nerve som signaler, som punkter i hele kroppen som skal adlyde hvert minste vink. Glede, følelse, sorg. Alle forskjellige sorter. Og det må stadig ligge åpent, slik at man kan bruke og ta det. Alle sinnsstemninger. Man bare tenker, jeg kan ta et eksempel. For eksempel Brecht, Hitler. Da skal man altså spille en psykopat. Og man skal kunne holde en styrke. Også må man tenke på også Stallone, den størrelsen som det skal over. I en absolutt en slags dynamikk. Hele kvelden. For eksempel, hvis vi tar for eksempel Antonius tale til Cæsar på graven, der hvor han sier «Mittbürger, Freunde, Römer, Euro!» Så hvis man da skal gi illusjonen av Hitler, så må man jo opp i varv, ikke sant? «Cæsar ist tot! Und Cæsar zu begraben, nicht in zu preisen, kam ich hier!» Mittbürger, ich stehe hier mit Brutus Billigung. Und Brutus ist ein ehrenwerter Mann, das sind sie alle, ehrenwerter Männer!